For en suser. Veldig synlig offensivt, men han først får mulighet. Kommer Vinga mot Benzema. Det en bra ball. Der liv i denne matchen også. Selv når vi i det siste ordinære spilleminutt. De har slutt kampen, og igjen. Carvajal får lagt det. City. Nå smeller, mener jo at Fernandinho var 13 triumfer. Neste på listen Milan med sjø. Og matchen åpnet med en stor mulighet. Og der var bevegelsen som vi har ventet litt på i kveld. Det blir ingen corner, men du verden. Manchester City halvfrag. Som knapt trodde de ser på Sabeo akkurat nå. Real Madrid.